Saltstraumen spesiell av minst tre grunner. Den mektige malstraumen, verdens sterkeste tidevannstrømme, et unikt marint liv, og vakre geologiske formasjoner. Men den også spesiell på grunn av spor etter noen av de eldste bosettingene I Norge. Nord&Ne Borghild og Fredrik. Fredrik paddinstruktør, Borghild divemaster. Vi holder til på Saltbrygga sammen med Arctic Salt, masse måser, kjell og ærfugl. Dykksenter. Heter dykksenter som guider folk ute I vattnet, har lokala kurser for lokala personer. Men vårt huvudfokus att introducera folk till Saltströmmen, dess unika marina liv, genom guidade dyk och eller snorkling. Saltstraumen en tidevannsstrøm. Den sterkest ved full og nymåne. Strømmen snur hver sjette time, og I det strømmen snur, har vi dykkere et bittelite vindu. Da den her magiske undervannsverden åpen for oss. I saltstraumen det nok av mat. Det mangel på plass å bo som problemet. Så her finner vi liv på liv på liv. Selve bunnen veldig sjelden synlig, men om den synlig, så en knallrosa, dekt av et lagergulv. I Saltstraumen det området med gamle tareskoger. Hver tarelegg et helt lite univers I seg selv. Det bosted for hundrevis av andre bittersmå arter. Og I det frie vannet svøm av det store stimer med sei, og under dem ligger gjerne Saltstraumtorsken. Saltstraumen det eneste sted vi vet om, hvor du møter stenbit på nesten hvert eneste dykk. Å få lov å guide folk I saltstraumen og vise frem all fargene, mangfoldet, og gi folk muligheten til nærkontakt med stenbit, torsk og kveite, utrolig artig. Det nydelig å kunne sveve vektløs I saltstraumen. For det bratte vegger som dekt av anemoner og sjønelikker, full av liv. Og ikke minst bare taren I seg selv. Bare å ligge I strømmen og se taren blaffre. Når du faktisk har dykket I dette her, så stikker du hodet over vann. Så, altså, selv om det en vakker, vakker sommerdag full av blomster, så føles det som verden utrolig fargeløs over vann, sammenlignet med det du har på nettene fra dykket. Det litt sånn overveldende. Vi lærer noe nytt om livet under vann på hvert dykk. Og på hvert dykk blir trangen til å beskytte dyrelivet I saltstraumen sterkere og sterkere. Ved å ta med folk under vann, både snorklere og dykkere, så håper vi å få dem nysgjerrige på livet under vann her. Vi ønsker at så mange som mulig skal bli like glad I området som vi Vi får større og større respekt for strømmen, dess mer vi dykker. Både for kraften og styrken I strømmen, men også for sårbarheten I strømmen. Saltstraumen ble et marint verneområde I 2013. Hensikten med et marint verneområde, det at livet skal få en oase, et fristed, hvor det utsettes for minimalt menneskelig påvirkning. Tareskogen og alt livet som dekker bunn, det gjør at fiskeslukene setter seg veldig lett fast. Det ligger derfor mengder av blysluka og fiskelina I vasa I verneområdet. Drømmen vår, det at dette pitte lille unike området skal få et reelt vern. Da vil det kunne bli et undervannsparadis, hvor dykkere og snorklere kan oppleve nærkontakt med liv under vann. Og fisketurismen kan bli bærekraftig og sterk I områdene rett utenfor strømmen. Får vi til dette, så vi sikre at saltstraumen kan brødfø mennesker I generasjoner fremover. Sånn som den har gjort, helt fra mennesker kom hit første gangen.